Ok, nå er vi på åpningen av Høyt og Lavt sin nye zipline i Kristiansand. Nå skal jeg hive meg utfor. Kristin Krohn Devold har åpnet, og ordfører Harald Fure har også satt utfor, så nå er det min tur. Hvordan er dette her, Karoline? Det er råeste adrenalinkikket på lenge. Jeg kjenner at jeg er veldig nervøs. Men jeg har hørt at vi skal bare skrike, og så bare la det stå til. Så nå kjører vi. God tur! Takk! Ok. Kom igjen! Tørre, skal jeg gjøre det? Okay. Kjør! Kjør på!